Our journey to Alaska starts on July 19. We leave from Gardermoen, Oslo, and fly to Frankfurt in Germany. From here we continue to Anchorage in Alaska, and then on to Fairbanks, a city in the middle of Alaska. At the airport, Lance Gillette fetches us and brings us to his home, where we stay with his family for a few days and get provisions for our journey. It's a historic event. Yeah. Nå i ettermiddag så reiser vi av gårde opp mot Beaver Creek, en elv som renner fra White Mountain og ned til Yukon. Så sånn sett så blir turen vår delt opp i to deler. Det ene på Beaver Creek, det andre på selve Yukon da. Vi skal være borte i temmelig nøyaktig 2 uker, vi gleder oss til det. Som dere ser nå så lener jeg meg på en båt her. Det den som vi skal bruke. Det en elvebåt. Den har en motor, men utgangspunktet at vi skal ro mest mulig. Men vi gleder oss, vi skal ut i ettermiddag. I morgen kommer Lance. Lance, han vår tredje turkamerat som skal være med. Han skal ha den båten som dere ser der nede ved skogskanten, så det blir 2 båter, og årsaken til 2 båter dette her med sikkerhet og med trygghet. From Fairbanks, we go by car for a couple of hours. Our destination is a resort next to White Mountain Range. Here we find the Nome Creek. This river merges with Bear Creek, which then becomes Beaver Creek. Hei, da har vi kommet til White Mountain, en fjellkjede i Alaska, midtre Alaska. Vi har slått leir, vi har satt opp teltet vårt. Båten ligger ved vannet og venter på oss til avreise i morgen. Og vi har spist en enkel kveldsmat. Dette første kvelden vi ute i ødemarken, og vi ser frem til videre fersel nedover disse elvene som vi da skal ta oss gjennom, for så å komme ned til Yukon River og fortsette ferden derifra til Dalton Bridge. Hvis dere ser på hva jeg har med meg her, så har jeg også noe utstyr. Dette bjørnespray. Den skal hjelpe veldig godt imot bjørn og mot puma og fjelløver og elg og det som Og blir vi angrepet, så skal vi holde oss i ro, unngå å bruke det, men blir det utfordrende, så dette en anledning til å forsvare oss da. Vi har også en annen alarm, det en lydalarm, og den kan vi også bruke for å lage lyder for å markere oss da. Smil, far. Hei, hei. Prøv å legge deg på andre person. Og der det bredere og dypere vann, så det blir mye enklere. Da har vi hatt en spennende dag foran oss. Vi har nettopp slått leir, og bak oss så dere teltene våre, og foran så ser dere båtene som vi da har dokket opp på land her. Så
Og det har vært en lang reise. Vi har padlet ca. 40 kilometer og 200 meter. Så det langt på vei hjemmefra nesten til Oslo, det. Så det vi godt fornøyd med. Det har gått bra. Vi mistet en år underveis, men heldigvis så hadde vi 2 i reserve, så det gikk bra. Det har gått stort sett bra med all paddling, egentlig. Vi kom til en S-sving som var litt krapp, men da vi kom gjennom den, så kom vi ut i flott lende, og det bra. Vi har sett litt dyreliv. Vi har sett The Bold Eagle. Vi har også sett bever. Vi har sett spor etter elg. Vi har sett ender. Vi har sett gjess. Vi har sett en del ting da, og vi regner jo fortsatt med å kunne se enda mer. Og kanskje blir det også elg og bjørn etter hvert da. We are 3 people in our travel group. It is Miriam, my youngest daughter, who is a trained veterinarian, and who, among other things, will provide medical care if needed. She also makes all the footage. Lance Gillette is a native of Alaska and our leader, and then myself, Styrkvold Ramstad. Lance and I got to know each other when we were younger and studied together in South Africa. After nearly 40 years, we decided to go for this expedition. Sånn, da passer jeg på båtene mens Lance og pappa går og inspiserer elven, for her har vi kommet til et punkt der det har kommet en nydannet elv, og der det masse trær og sterke strømmer. Vi hadde jo det i går også, men hvis vi kan unngå den verste delen, så vil vi helst det. Straks så kommer 10-12 meter til. Sånn. Eller var det for tidlig? Nei, spørsmålet om jeg skal til. Sånn, da har vi slått opp leir for dag nummer 2. Teltet til Lance. Teltet vårt. Nå har Lance fjernet masse grener og busker. Og før så var det bare kratt. After spending about an hour scouting around and looking at everything, we decided to take the no-risk approach and go down the original channel. And it wasn't as hard as we thought it was going to be. You know, there was some shallow spots, but we had to unload gasoline, lots of weight in one spot to get the boat to float over a very shallow spot. Anyway, we managed that, and we had some very scenic views, saw some beautiful bald eagles. But we have a long distance ahead of us. We have been traveling for 2 days, and we still have another 10-12 days to go.
And fortunately, we have some engines on those river boats. And if we need to speed up, well, we can use them when we got to the wide rivers, and we're looking forward to that. We'll definitely need them to make it Yes. to get to your flight. To the flight. That would be nice. Da har vi våknet opp til tredje dag på turen vår. Vi har pakket teltene, holder nå på å pakke utstyret ned i båtene våre og skal spise frokost. Og så det av gårde videre innover gjennom Alaska Wilderness på veien mot Yukon. Vi har møtt veldig mye motvind, og når vi da er ute på elven så mister vi styringen fordi motvind går på tvers av strømmen, og da blir vi drevet ut i sidene og kommer ikke videre. Så nå sitter vi på stranden og slapper av og håper at vinden vil gi seg, slik at vi da kan fortsette å padle videre nordover i den retningen vi hadde tenkt å gjøre. Så nå sitter vi her og spiser pistasjenøtter og gleder oss over varme og solskinn, for det behagelig og det fint. Og så får vi se da hvordan om vinden løyer etter hvert, for da vil vi fortsette turen. I verste fall så slår vi leir her, og så fortsetter vi i morgen. Store poter. Som dere ser nå så setter Lance Gillette opp teltet sitt. Vi har slått leir her inne i et lite skogsholt, hvor det en åpen lysning, rett ved siden av stranda ved Beaver Creek. Så båtene våre vel plassert kanskje en 70-80 meter herifra. Det har vært en litt spesiell dag. Vi hadde en fin tur med kanoene våre på formiddagen, men så kom det kraftig motvind. Og dermed så fikk vi ikke rørt oss av flekken. Selv om strømmen gikk i vår retning, så var altså vinden der og ødela, gikk på tvers og førte båtene ut av kurs og til og med baklengs. Så da koblet vi på motorene våre og kjørte av sted. Så vi har nådd 40 kilometer faktisk i løpet av dagen likevel. Ja. Så nå skal vi legge oss, slappe av. Det blir godt. Det har vært en lang dag, en 12 timers dag. Så nå skal vi legge oss og sove, og så det en ny dag i morgen, hvor vi fortsetter på reisen vår.